I et lite dalføre på grensa mellom Flekkefjord og Kvinesdal ligger den lille gården Meland. Her var det tidligere ikke registrert noen arkeologiske kulturminner, men etter at vi har begynt å sjakte her, har det dukket opp både det ene og det andre. På det lille jordet bak meg her fant vi først kokegroper, som ikke er så uvanlig å finne. Like etterpå fant vi ardspor. Det er spor etter tidlig jordbruk, hvor man brukte ard, ikke plog, og tyder på at folk har vært der i hvert fall så tidlig som middelalder, om ikke før. Kokegropene tyder på at de har vært der enda tidligere. Etter at vi hadde gravd mer på jordet, dukket opp stolpehull, som er spor etter husene man bodde på den tida. Og det er samlet sett de første sporene etter et gårdsanlegg som vi har på prosjektet i Agder. Stolpehullene vi fant ligger like til side for dagens bebyggelse som dere ser bak meg her. Foreløpig har vi funnet så få at vi vet ikke om det er snakk om langhus eller mindre brukshus, men det tyder i hvert fall på at bebyggelsen har ligget mer eller mindre rundt det samme gårdstunet som dagens gård. Ja, da er vi i gang med den arkeologiske utgravningen langs Hellandsvatnet. Vi fortsetter egentlig der vi slapp i fjor. Da grov vi litt lenger her oppe, en liten lokalitet. Vi fant kanskje ikke så mye som forventet. Men i år så skal vi grave flere lokaliteter som ligger da mye nærmere vannet enn der vi grov i fjor. Da. Så vi har 3-4 lokaliteter der borte, og så har vi en lokalitet her. Og vi kommer til å holde på i hele sommer, så dere vil sannsynligvis se oss så vidt i hvert fall ifra E39 når dere kjører forbi her. Så da bare krysser vi fingrene for at vi finner mye kjekt her.